bassenget på hotellet. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å male litt her. Det er veldig mye som ikke er lov her, så det kan gå på at dette heller ikke er lov. Det står et skilt der borte. Det første som er lurt når man har sånne her plater, hvis man mangler stafeli, det kan være å lage et håndtak på baksiden. Nå pleier jeg å bruke en teip som jeg bretter og så teiper bak. Den sitter ikke alltid like godt, så det kan enda være lurt å sette på en ekstra teip. Begynner med ganske stiv pensel. Og en brent sienna, bare en farge. Litt grann linolje. Det sitter en sånn badevakt der, han er litt skummel, men han leser, så jeg tror ikke han har lagt merke til det enda. Da. Kanskje du skal filme ned i... Filme bildet, Sindre? Ikke meg, liksom. Det første jeg gjør, det er egentlig det samme som jeg gjør hver gang jeg maler nå, at jeg bare legger opp bildet med en farge. Eller to da, på grunningen, som du så i første del da vi fortsatt var i Oslo. Videre, og jeg tenkte jeg skulle begynne på farge nummer to. Det er en rosa. Den lager jeg av brent sienna, den samme som jeg begynte med i sted. Hvit og litt grann med kadmiumrød. Den bor her på paletten. Hvor rød og hvor lys eller mørk den skal være, det avhenger litt av hvordan bildet ditt ser ut. Sånn ser det jeg har malt til nå ut. Så nå har vi to. Vi har en lys og en litt mørkere farge. Begge ligger i en mellomtone, så vi skal fortsatt ha mye som er mørkere og mye som er lysere. Denne skal da være egentlig ett trinn lysere enn denne her gulfargen. Så vi kan begynne med himmel. Det er et sånt fjell. I utsikten her, men jeg tenkte at det er kanskje litt unødvendig. Så vi tar bort fjellet. I hvert fall sånn i første omgang. Denne fungerer nå sånn at hvis jeg legger den tjukt, så blir den... Ja, nå søler jeg da. Hvis jeg legger den tjukt, så blir den varm og lys. Og hvis jeg legger den tynt, så blir den kaldere og mørkere. Det er ikke så stor forskjell, men det er ganske effektfullt i bildet likevel. Jeg kan lage ganske mye variasjon i flaten med veldig enkle strøk. Det er en ganske kjapp måte å legge opp bildet på. Det blir litt som å jobbe med kull og kritt på farget papir. Hvor vellykket det blir, det kommer helt an på hva man får til. Da. Jeg kaller til det går like bra. Særlig når man er ute, så kan det være litt sånn mye forstyrrelser og diverse. Det ser i hvert fall ut at badevakten ikke ble sitt. Det er egentlig en veldig bra start. Da. Så det jeg egentlig jobber med først er å legge opp bare lyset og skyggen i bildet. Alt som er farger, det kommer litt sånn i andre omgang.
Nå ser bildet sånn ut. Og farge nummer tre, det da en brent umbra. Kan dere se den? Det litt mye små, litt vanskelig. En brent umbra, den skal også gjøre transparent. Og den skal da i de skyggene som enda litt mørkere enn det røde. Fargen nummer, hva blir det? 3, 4 på plass, og det er ikke så veldig mye av den, for her er det veldig mye lys. Når det er veldig mye sol, så blir det også mørke skygger. Ja. Neste fargen da, tror jeg vi faktisk skal begynne med den blå. Det er egentlig en ganske sånn lys grå. Litt grann ceruleanblå i den rosa. Nå begynner det å komme til det stadiet der hvor man på en måte kan jobbe litt friere med fargen. Så vi får se hva det blir. Ja. Nå har dette bildet nådd et veldig stygt stadie, hvor jeg tror at kanskje det har noe å gjøre med at jeg begynner å bli sulten og litt lei. Det begynner å bli veldig mye kaos, og alt har forskjellige farger, og egentlig ganske mye tull. Ganske mye tull på paletten også. Så kan det hende det blir bare tull, men... Jeg tror at noe av problemet med å male her er at det er mye mer farger enn det er hjemme. Det skrevet seg mot de lampene, og det var klønne. Det var kreftig, så det muskulært. Da tror jeg vi sier at vi ferdig for i dag.